Den abdiserte langrennsdronningen Marit Bjørgen stiller opp nå, slit UiF arrangerer minneren for venninnen Vibeke Skofterud senere denne måneden. Bjørgen, som avsluttet sin innholdsrike langrennskarriere til forrige sesong, sitter i styret i Vibeke Skofteruds minnefond, som sammen med slit UiF står bak minneren 24. februar. Jeg kommer til å være på plass for å hedre Vibeke og treffe løpere og publikum, men Marius, Marits sønn Red ANM, må nok forsvare familiens ære i skisporet ettersom jeg har termin med en ny gutt i mars, sier Bjørgen i en pressemelding. Minnernet, som går i klassisk stil og har fellesstart, vil ha både barne- og voksenklasse. Selve turnet er på 20 km, men det er også mulig å velge en trimløype på 5 km. Barnerennet er på 500 meter. Ideen om et minnern kom ganske raskt etter Vibekes bortgang. Det er en naturlig måte å videreføre hennes engasjement og arv på, sier Vibeke Skofteruds bror Tormod Skofterud. Han er styreformann i Vibeke Vestby Skofteruds minnefond og forteller at barna som deltar kan vente seg en helt spesiell opplevelse. Da vi gikk gjennom Vibekes eiendeler etter at hun gikk bort i sommer, fant vi en hel eske med startnummer som hun har gått med i ulike nasjonale og internasjonale renn gjennom karrieren. Vibekes niese, Moa, foreslo at vi kunne bruke disse i forbindelse med et minnern. Nå setter vi den ideen ut i livet ved at barneklassen får gå med Vibekes gamle startnummer på brystet, sier han. Overskuddet fra minnernet går til Vibeke Vestby Skofteruds minnefond til fremme av fysisk og psykisk helse.